Ja, godt kvalt at Samuel en affær. Det var godt å være sammen med dere kunne gjøre kvalitet, og jeg vet at det blir godt og kvalt. Så vi vil ha så mange lyfte og god stenter vi sunne lyfte. Han tjo åkken eisne her kvalt. Og vi får gjøre det så leis at vi leser de årene som vi stekker vi, og så neste fer så tar ikke 18 år, og så stekker vi teg. Lät noen be sammen. Gå Jesus Kristus, vi prøys og takker der fire, til et år. Du er innehaltig i årene, og du lät heile andan få dette år til via, og gjør noen menn som du kattler til tess. Takk for apostelen Paulus. Hjelp oss nu å skilja til år som du ber skriva. Hjelp oss å skilja til inn i okkara liv, inn i okkara tog. Det ber vi om i tunne navn Jesus. Amen. Og i kvalt, som det eiste suttja av arsken som det av finnkje, færa vid at stekka vi kapittel 8 fra vers 15, og komma inn i kapittel 2, her vi stekka vi vers 12. Og det suttja at det nok så få vers i mån til alt det som etter, hese kvaltene vi hava etter, tror jeg at det sånn, så vi stekka meira nu enn vi kommer å gjøre settende kapitler. Det første vi skulle høre om i kvalt, det Paulus og i bøn og i tøkk for kyrkjene og i Efesus. Og det hese versene kapittel 15 til 23. Nå da det her var Bibelen av Vittekon, så kunne de slå opp og i kapittel 1, og vi leser fra 15 til 16. Her Paulus skriver: «Tess vekna her vi i eisne sugen i hørte tryggtikkara og Herren Jesus, og kærlega tikkara til ødlin i heilavo, ikkje hilt jo pæt at takka fyrir tikkun, ta i minnes til tikkara og i bønnen munnen.» Paulus han takkar, og han byr fyrir kyrkjene i Efesus. Og han spyrjar vi å sia hessvekna. Det tror jeg at vi må lese de første 14 versene for å skilja hva dette hessvekna sier til. Det sier til det som han sier. Vi kjørs kvart. Jeg tror at vi utvalgt og i Kristi for at taka ut det etter, og vi utvalgt i Kristi og i kærleika, og vi utvalgt i Kristi og i kærleika til å være bøtene hans herre. Så har han alle årsøk at takka fyrir deg, og eisne årsøk til å bia fyrir dem. Paulus innskjer at tarra trygg og tarra kærleik som han har hørt om, må takka til. Paulus ein fyrevind av så nekvun øtjen, og ikkje minst i hesson, som hever vi bøn å gjøre. Paulus ber ofta, og Paulus ber nekv. Paulus suttja vid ofta i bøn særliga for dem kyrkjon som han har sett av stån. Og han ber nekv for dem. Så ugen var Paulus at han ikke var en som bare planta i kyrkjer og vela til kyrkjer. Han var eisne støvot i bøn til Guds. Og i løgnekammeren her som han var og i bøn fire timon. Vi kattla at bia. Og samme Paulus kattlar okkon
at bygga fyra einstøkken menneskjon, fyra kyrkjon, fyra samfellavon, fyra heilun tjauun, fyra teimon som sett hatt, og fyra teimon som, ja, hver tei så her tei at ødt må gjøre så et arbeid og ut innan sina tjeneste til Guds og menneskene til sikningar. Alt dette leier han for god i bøn. God kan alt. Ja, men det lærer at skriften fra en enn til annan. Men skriften lærer samstundes at god arbeider og i ødlun saman vi okkon. Og ikke minst saman vi bønnen okkara. Og i vågne at i kvöld kommer vi at skilja sinde meira om hetta. Ei godsbaten. Det i skjola. Eisne i bønarennar skjola alt løyve. Vi hava i kyrkjene heila andan som lærare. Djupa seg. Det du først andlig at det du finner fra gode heila andan. Vi tar så i skolan om pensum. Vi kan si at tilfæri han nøyter og i trovarna skola, eisne i bønarna skola, til Guds år. Guds år pensum. Guds år tilfæri han byter ut som vi skulle lære ut. Og kvært så samtalen som nærmengren hever vi læreren? Til bøn. Bøn det som vi som Guds bøten heva og i samskifte vi feir okkara av himne. Og ikke du etter, så kristen bøn alt i bøn til feiren som vi lærer av Jesus i feir var. Og i Jesu navnet, og utan Jesus kommer vi ikke til feiren. Men vi kunne legge til at og vi heila i andanon som gjør alt dette møvlet. Du blir til feiren og i Jesu navnet vi heila i andans kraft, heila i andans utblåstre, heila i andans nærværo. Vi skulle komme til kapittel 6, sunnekveld. Nu venter det, og nu heiter Paulus at kyrkjena og i Efesus om å be for seg. Han vet at det er tøtning at han ber for teimon. Han vet eisen at tarra bøn er tøtning for seg. At tjeneste hansara må etnast. Tjøkt om tarra bøn. Paulus ber ofta, og Paulus ber nekv. Læt noen lære av honom. Så fører vi til kapittel 2. Og vi teker de første 6 versene. Og vi begynner vi å lese vers 4 og 5. Men Gud som ryker i miskun, hever av synon mikla kærleika, som vi eisne hørte om i kjørskvalde, som han elskar okon vi, eisne tar vi våre deier og i miskjøren okkara, gjørst okon livande, saman vi Kriste. Han har gjørst okon livande, saman vi Kriste. Han skriver vi øren til kyrkjena i Efesus, som var deg antalliga tale. Men nu, han skriver til dere, hun andliga livande. Tid livande i Kristi. Til satt.
såleis ser god okkon, og lat okkon eisne suttje okkon livande i Kristi. Veveren, og sannleiken, og løyve. Han som eier Jesus, eier løyve. Han som ikke eier Jesus, eier ikke antlige løyve, ikke evige løyve. Løyve hever Jesus givet til kyrkjena i Efesus. Og nå innskjer han at de skulle få vite mer om dette løyv. De fink og lot i som løyve, vi at de hørte gledebåskapen, vi til at de tok vidt skikk og gledebåskapen, og vi til at de låte seg døypa i navnet Fægersens, Sonarens og Hellige Andens. Men, sier han, det fortjent som stand okken i måte. Og tog skulle vi eisne lese de første 3 versene i kapittel 2. Han skriver, eisne tikko så våre deier i miskjeren og sinton tikkaren. Og i tid avlivte og i samsvarande tøyarhottenon og i hesson heime. Etter hans er leie som valtar herligenon og i luftene, skriver han. Tøy anda som nu virksamer og i bøtnon ålutnesins. Som eisne vid ødel livde i middelen og i holstgyrnton okkara. Da vi gjør det til som holde og hoksanen vilto, og våre av nature vreienar bøten, ein så eisne hiner. Vi er gjort livande i Kristi. Men det trutjer futjendar som man setter år av her, og som ein og hver tryggvande livande kristen er å kjenne til. Den første futjenden til synden. Han skriver at det ene forlevde og i miskjeren og synton, holdsgyrnton tikkare. Til alt det som vi hoksa, sia og gjøre og i måte Guds vilja. Til synd. Og et Guds baden vir ongandu liot at strujast i måte syndene, hoast syndene fyrirgiven og skuldene strika. Og okkon vi syndarar og i Kristi rattvis. Og okkon sjálvon vil det alltid være en motstøv mot det gode. Og i Kristi alt et ja fra gode til okkon høll. Ta neste futjenten til heimeren. Han skriver til livde samsvarande tøyar hottenon og jesson heime. Tøyar hotteren det samme som heimeren. Ikke det vekra og det gåa som i natturene, men synden som i jesson heime Så det en synd oi okkon, men det eisne en synd okkon. Så det mennesker vidt liv i middelen syndarar, og til at de avgjera bei her og her, lagt og høgt, sett, og han børskar okkon, og fortjendalit og i måte til nutja løyvenon, som vi eier Jesus i Kristi. Og så det eisene, at det livdo etter hansara leie, og til det 3 nevner, som valtar herligenon og i luftene. Og nå nevner han djevelen. Sånne kvalitet skulle du høre mer om han. Men han nevner han eisne her og i øren kapitlet. Djevelen og tar ytlo andaner standa støvot god i måte. Men av akkara suje som gjort livande i Kristi god og tar gode enklaner.
Ein ytler ande ein fallen angel. Tar måttmikler, tar ønto andaner. Ønto englaner, kunne du eise sagt, men skriften kallar der øntar andar. Men vid hava vi okra li, gåar englar. Vi hava öll vernt og verje fra Guds særlige sendebåen, englen hans herre, som tjener honom nått og det. Og vi hava god sjølvan vi okkon. Og god vi, spyr Paulus og Romarbrevnen, hvor kan ta vi imot? Men, god ryker i miskun, og hever gjørst okkon livande saman vi Kristi, og tog eier vidt langt og ui hånden, sier, måter atlare sint, måter heimenon, og måter djevlenon. Let nokon teka ui esse versene 4 til 6. Men Gud som ryker i miskun, hever av synon mikla kærleika som han elskar okkom vi, eise ta vi våre deier og i miskjer nokkara, gjørst okkom livande saman vi Kristi. Og hør nu hva han legger at træt. Og rest okkom opp saman vi honom. Og givi okkom sete saman vi honom av himnagrunton og i Kristi Jesus. Hetta okkara sete, gode brøver og gode systrar. Vi hava finnst sete saman vi gode av himnagrunton og i Kristi, som sitter vid fægersens høyre hånd. Hette rukt. Og gosse mong akkurat kjenna at så Og du spyrs gosse bedre til at du kan sitte her og sitte her samstundes. Ikke så at du sitter her nu og ein der kommer å sitte her. Nei, sier Paulus, tøyelt og greit, og i Efesos brevne kapittel 2. Han hever givet okkon sete saman vi honom av himnagrunton og i Kristus Jesus. Etla og i Kristi Jesus. Og jar, han nevnte vidt at en kristen, han lever i Efesos. Han lever i der bygd, eller tog boje, her han hever adresse. Den kristne. Han og hon. Men en kristen eisne og i Kristi. Og i kvöld så lytter Paulus hentan sannleikan opp og viser at han hever nu samband vid Guds noar hasete. Just nu. Men jeg vil sitte her. Du eier hetta sete, kæra menneska, nu. Da vi i Kristi, vi langt og vi trunne, kjent av fægeren av himmelen. Og da kunne vi kvila. Siren hever han okkara kære gode god langt og vunne. Vi Jesu deia og oppreisen skir og ødlom futjendon okkara vunnen. Og Jesus han her og gonger av siersfer og i okkon, okkon og saman vi okkon. Så leis at han vil verje okkon, forme okkon i synne mynd og sykna tjenast okkara. Ta du sarst hvor du erst i Kristi, at du langt over sett i himmelen, så kanst du, og så kan jeg kvila. Og leta god arbeid.
så jeg kan være hansara baden, vi hansara li, som fægeren og god i brøtlån. Læt nokkon lyta god, og læt nokkon nå færa opp til hansara av himnagrundna og suttja hvor god og i trunne. Oppleve hetta steder ikke lyfte om at du skal oppleva og kjenna og sanna. Men du får vite her i teksten om det så. At du kan oppleva, kjenne og sanna, det godt at træt. Men det ikke grunden under det som sannleika. Grunden under det som sannleika Guds år, som sier at du langt å eie det i trunne. Krista trykven grunta av Guds år som vi har til jar. Så menn skriva av vi Guds vilja nyer, at vi skulle lyte av det, og bytja okkara liv av det. Læt nokon tog rokna vi gode, læt nokon lære at boje etter gode, medan vi lyte av han. Rokna vi honom, og boje etter honom, medan vi lyte av han. Hørt hva Jesaja skriver. Jesaja profeter, kapittel 3, 15. Det at så sier Herren drotten Israels heilige. Vi at venta vi, og at vera kvirr, skulle tid vera frelst. Vi at venta vi, venta seg fra synden ut til Guds, og så vera kvirr. Og leta han arbeida, vil jeg vidt være frelst, og nå av målet. Og så hvor jeg sier han, og i tålen måe, og trøste, skal styrke tikkere være. Tugans eisne tog jeg da, og i tålene, bra tålen, halte ut, og i trøste til mester og i anlite av god, skal styrke til være. Vir kvirr sal, og let god arbeide, halt ut i tallene, og anlite av god, og du skal vinna sier. Du frelsan Guds, ikke tøyn. Siren Guds, og vi får lot og hæsson sikre. Elpe Coleman, som entergav jar Streams in the Desert, skriver at veveren til sier at godtaka at allar omstøver og allar rønsler som vi kjenner der koma beinleis fra Guds hånd. For at du ser må ha sette her du hever sette. Fra Guds hånd, som vi hørte om i Gjørskvaldet, og som vi atre hørte om i kveld, som elskar okken. Og som veit hva badene synd og tørver. Og vi tar, vi ikke bare godtake at alt kommer fra Guds hånd, men legger hun at vi eisne trykva hesson, og hava alit av hesson, vi langt og nu av himnagrunden og i Kristi Jesus. Vi av himnagrunden støtt, oppi ivert heimon skutsjon, som vit med vi her skutja iver okkon, og så vi halta forar luvi okkara. Da det kommer opp av himnagrundene sida, og løyter nyer her vidt side kvalt, så suttja skutsjen i ørvis ut.
Stendet du piver skutjen så skæra skutjene av ljóset. Solar ljóset fra gode rækar skutjene og slær atter. Såleis sutja trupeleganer ut og tar avbjørende omstøvnar ut fra Guds sjåna mye, der som vi oppleva, som foraner og skuggar og trupelegar. Veist du ikke, og jeg du ikke hukse jeg vet at du veist det, men jeg du hukse det, hvor stor en tøtning skutt kjæva? Du skuttjene som skugga, djeva eisne regn, og grøye, og løyf. Det som god ur skyni håndlet du kom okkara ved, formar hans herra vilja og jokkon, og i tjøknon okkon til syne ære. Tog det så størst at vi kunne hukse om hettan, at vi sitter av himnagrunden sammen med gode. Vi skiljer ikke alt, men nå vet vi at Gud skiljer alt. Og han som vil lete dette henta som henter, han sannelig for å få det vent noe godt. Hikk bare etter hvordan så som skutt skuina og i egnen at her med å sitter her oppe. Vi får av igjen til 2 vers. Vers 8 til 9. Jeg nøyer til frelste ved trygg, og det ikke til kunne takka til Guds gava. Ikke av gjerningen, for at åndsje skal råsas her. Nå kommer Paulus inn av trunna. Og det trygg, og jeg så bare versen og i vers 2 det gjerninger. Og jeg skal røyne ikke være så tryggfer hesa bårsanleikar, så enda vid. Først det tryggfen. Vi kunne ta oss at alt tryggva som vi nevnte i år, av akkurst. Men vi som tryggva god, kunne hava tvær tryggver, vi så må sige. Den ene tryggven jeg vil nevne kvöld til vitande tryggv, og hin tryggven jeg vil nevne kvöld kvilande tryggv. Vitande tryggv til at tryggva at det som stender på Bibelen til satt. God hever skapt okkon, vi til fattelig synd, og vi kunne være frelst. Vi tryggva Jesus. Hon veit god, men hon kviler ikke i gode. Hon tror Jesus, men tror ikke han. Hon hever hentan vitande tryggven hørst Jesus, men hever ikke allit honom. Kvilande tryggv, hon kviler ut som Jesus hever gjørst. Hon tror han samsværande skriftene, og hon lyder av alt det skriften sier, og som hon lovar. Øtten lyfte. Kvilande trygg kan du ikke åkna til her ved gjerningen tøynen. Men bare ved Jesu gjerningen, frelse gjerningen, det ikke tikkun at takka, skriver Paulus her. Det Guds gava. Bare god ment at gjeva menneskjon kvilande trygg. Og det kvilande trygg vid innskja at mennesker skulle få som koma av missionsvege, eisne her og i møveie, hesa det Det ligger ikke til okkur menneskjon såleis at trygva av Jesus og kvile i honom. Det ligger til okkur at trygva av okkara
og heldur lyta av okkur sjálv og okkara gjerningar. Tog legger Paulus at rett at det av nøye. Og sørst du at trygftøy av nøye, så først og fra i kvalt at takka meira fire til at du finner i trønne. Eisa det som jeg har nevnt, at du finner sett i himmelen, enn du overhever gjørst. Det ikke vekna neka vi ter, det ikke neka vi mer, det neka vi Jesus og nøye hans herre, vi trygg ved hesson. Vidande trygg lyder djupa seg av sitt ekna kvilande av Jesus. Vidande trygg bytjer av seg sjølvan, kvilande trygg av Jesus. Vidande trygg av sitt ekna kvilande trygg av Jesus. Av nøye ditt frelster vi trygg, og det ikke tikkna takka, det Guds gava. Ikke av gjerningen, for at ånden skal rosa seg. Tryggven. Og let meg så enda vi gjerningen. Det som tryggva Jesus fylltja gåur gjerningar. Gåur gjerningar ikke fyri å bli frelster. Det var gjort det til du frelstur. Du frelst. Gåur gjerningar kom av hesson. Nå tykker Gud seg med. Jesus deg og risen opp for meg. Alt det vi finner av nøye vi trygg. Nå kan du kvile. Langt vi Guds hasete, samson som vi sitter her. Men nå må vi få hukse om ånder. Ånder som ikke er etter løyve. Ånder som Paula les, ikke av hørst, og ikke kjenner Jesus. Og alt de som trønger til hjelp, likamlige, salarlige og andalige. Nesten til alt de som ikke kan være neste fire. Nesten til de hjemme kommer selv, til de i grannalenen, og skolen, og arbeidsplassen, om landet, og i ørenlandet, som jeg kan være nega fire. Gåur gjerningar gagnar ikke bare nesten, men gåur gjerningar god. Det Guds ljós og tjøkken til, og i sånn myrska heime, som Jesus sier, ligger ut i øndan. Aller senest, det var hette året, som vi nå leser, som hei så stor en tøytning til og januar måned, og i 1994 kom som nøyklagte godfrøying til førje at arbeide. Jeg begynte som ungdomsrådgjøve og kyrkjelig heimamisjonene. Og jeg tok hette verset som jeg vil enda vi til min. Og for til verska. Og i hese trygg. Og hette vil jeg gjøre til til seneste kveld. Paulus skriver, «Vid verskansere. Vid verskansere, skapa i Kristi Jesus. Vi trygg av nøye til rett. Og så legger han et fyrskjeddinger og attrett og sier, til tilnæka. Til tilnæka at du frelstor og frelst. Til gåar gjerningar som god framan undan hever skipa fire, at vi skulle lette okkon eina vi taimon. Som 18 år gammal, minnes det vel, hvordan ahover og øyene vær a sleppa til arbeids. Og jeg minnes det at jeg la knæ og i kammeren og heima til okkon og arjun. Og bæg god så leis. Bruka meg. Let meg sleppa bra til tjeneste. Bæg okkurst. Så leis bæg. Så tjingu nukker og mun trygg saunast hetta vers. Og vi er her så igjen. At en så at mine vidskifter, at mine kår kommer fra Guds hånd til min.
Og jeg enda tar ikke til sneiot, hvordan han ser skutsjene, som vi sånn. Så teker han seg eisene nyer og i detaljer, nyer og i smalloter, så av okkon, hva vi eier teg okkon av. Hav åpen ei og åpen øyro, så vil du suttja mennesker som trønner til et år, en helse, et fauntek. Fær til verska, god til fram undan skipa solas 4, at det gåar gjerningar til tøyn og møyn a gjerra. Og så gjerne har vi omgang til bias av bønene, tøy til så nek vi nu suttja av gjerningon. Jeg er helt ikke ferdig å si at god stekka vi øtlån, stekka han rytter litt nu, men han sier helt til ha visdom og skil, og i mer hva du skal letja dent og ikke. Her nå mykje til okken øtl. Amen. Og let nokken be sammen. Gå Jesus Kristus, vi prøys og takka til her. En så Paulus takka og be, vil jeg vidt bia 4 missionsarbeidene her i bygdene, 4 missionsarbeidene landokkara, 4 øtlån kyrkjon og øtlån samkommun. Jeg vil bia 4 tunne kyrkjon atlan heim. Takk og god 4 at vi livande gjør du Jesus. Så at fortjendar som synden, heimeren og djevelen, ikke skulle gjøre av jokken. Nei, du hever vunnet sier, og gonger sier sver sammen vi jokken. Takk for at vi frelst, vi trykv, av nøye, til gåar gjerer. Prysa vi til Jesus, let noen liva tær til ære, og mennesker til siktingar. Amen.